Før denne videoen starter, så har jeg lyst til å snakke med dere om Ana Luisa, som er min favoritt tilbehørbutikk. Det er en nettbutikk som selger smykker og ringer og armbånd. Og fra med 14. januar så har de et valentinssalg, der du får 15% på alle produkter på siden. Det er et helt sykt bra tilbud. Hvis du trykker på linken i beskrivelsen, så får du 15% av hele siden deres. Dette er den perfekte valentinsgaven til en som du er glad i. Hvis du ikke vet hva du skal gi partneren din denne valentinsdagen, så skal jeg love deg at alt på Ana Luisa kommer til å gjøre partneren din veldig, veldig glad. For det her er dainty, nydelige, vakre smykker. Det som jeg synes er finest og det jeg liker best, er veldig enkle smykker, sånn som de jeg har på meg i dag. Jeg synes bare det kan gjøre et hvilket som helst antrekk mye dyrere. Så som dere ser, jeg har på meg en hvit t-skjorte som koster 49 kroner. Og så ser du på forskjellen med smykker, uten smykker. Altså det gir en helt annen feeling til antrekket ditt. Hvis dette skal være en valentinsgave, så må du bestille innen den 5. februar for å få en garanti på at den kommer før valentinsdagen. Nå skal jeg vise hvilke smykker som jeg valgte fra siden deres. Det første er dette som jeg har på meg nå, som er en pitteliten sommerfugl. Dette smykket heter Sorias, og det er det perfekte feminine smykke til de som liksom, de vil ikke at det skal være for mye. Jeg bestilte meg dette sommerfuglsmykket på grunn av det minner meg veldig om et smykke som jeg hadde når jeg var barn, bare selvfølgelig bedre kvalitet og litt mer voksen. Dette kostet 645 kroner før, men trykker du på linken i beskrivelsen så koster det 545 kroner. I tillegg så har jeg matchet det med mitt Felicia necklace, som er et blomstersmykke som jeg bestilte meg forrige gang. Jeg hadde samarbeid med de. Det andre smykket som jeg bestilte meg denne gangen var et som har en nydelig grønn stein. Dette smykket heter Mesh, og det kostet 1100 kroner før. Nå koster det 915 kroner. Dette er et så nydelig smykke som kan gi litt mer farge i et veldig klassisk antrekk. For eksempel jeans, hvit t-skjorte og mesh-smykke, så får du liksom en liten, nøytral farge, og det bare ser ut som hele antrekket ditt er mer satt sammen. Det siste jeg bestilte meg fra Ana Luisa var et til grønt smykke som har to lag. Dette heter Temple Green. Det koster 1300 kroner før, nå koster det 1100. Dette er også et nydelig smykke som består av to lag. Dette synes jeg er litt mer edgy og kan gå til enklere antrekk, men også litt over the top. Som hvis du bruker leopard, så synes jeg at denne grønnfargen er veldig, veldig kul til. I tillegg så er Ana Luisa veldig opptatt av miljø og bruker så lite plast som mulig. Smykkene kommer i disse fine velurposene. Jeg elsker når butikker faktisk gjør sitt beste på å hjelpe miljøet. På butikken deres så er det også smykker til enhver pris. Det er fra $39 og oppover. Så Ana Luisa, perfekt på alle mulige måter. Smykker til dødsbra kvalitet. Veldig bra pris, i tillegg til at det er salg nå. I tillegg bryr seg om miljøet. Altså, kan det bli noe bedre? Så for siste gang, sjekk ut linken i beskrivelsen for å få en nydelig gave til en du er glad i, eller deg selv, eller begge deler. La oss sette i gang med videoen. Dette føler jeg ordentlig sånn kvalitetstid med deg og meg, der vi kan bli kjent med hverandre. Vi kan fikse oss sammen. Hvis dere holder på å fikse dere, fiks dere samtidig som meg. La oss snakke sammen og bli kjent med hverandre. Hvis dette er kveld, så ta av sminken med meg og ha en liten skin routine. I denne videoen kommer jeg til å fikse meg og forklare dere hvordan jeg gjør det. I tillegg skal jeg svare på spørsmål som dere har sendt meg, og som mine familiemedlemmer har sendt meg. Så jeg er litt redd. Jeg har ikke sett på det enda. Jeg tror jeg bare starter med å ta Ole Henriksen sin Banana Bright Eye Cream under øyet, så vi får lysne opp det litt. Det som også hadde vært veldig gøy var hvis dere fortalte hva dere drev med akkurat nå. Så jeg følte meg mer connectet til dere her, skjønner du? Før jeg starter med hver video, så er jeg nødt til å ta vekk alt dritt under neglene mine. Som regel så er det liksom bare fuktighetskrem eller et eller annet sånt som er under. Men på grunn av min mor, hun har alltid vært helt crazy på at neglene må være helt rene hele tiden. Og hvis jeg har stygg form på det, så får jeg seriøst melding etterpå at nå må du file neglene dine. Og sånn har det alltid vært. I don't know, jeg tror det er noe som hun synes er veldig viktig, det med negler. Det som jeg begynte å gjøre før jeg sminker meg, er å sette opp håret mitt i sånne hårruller. Det er veldig, veldig lett, og jeg ser at det er mange folk som spør om hvordan jeg gjør det
hele tiden, og at de ikke er fornøyd når de gjør det selv, på grunn av at det blir ikke krøllete nok. Jeg gjør ikke det her for å få krøller i håret. Jeg gjør det for å få mer volum. Hvis jeg skal ha krøller, så krøller jeg håret mitt først, og så setter jeg i hårruller, bare for at de skal holde litt lenger. Så pleier jeg alltid å starte med bryna mine, og da bruker jeg som alltid denne øyenbrynspennen, som er NYX Fill & Fluff. Og den her har jeg brukt veldig lenge nå. Hver en gang jeg finner noe som jeg liker, så har jeg vanskeligheter for å bytte. Og imens jeg tar bryna mine, så har jeg tenkt å svare på et spørsmål. Og da begynner jeg med spørsmålene fra Bjarte. Spørsmål nummer 1 er: hvis du måtte starte med YouTube på nytt, ville du gjort det? Godt spørsmål. På nytt, det vil si at jeg hadde vært så gammel som jeg var nå. Det spørs egentlig veldig hvilken posisjon jeg hadde vært i denne alderen, fordi da hadde jeg antageligvis hatt en annen fulltidsjobb, og da føler jeg ikke at jeg hadde hatt nok tid kanskje til å starte YouTube på siden. Men hvis jeg hadde vært arbeidsledig, så hadde jeg nok gjort det på nytt. Se på det øyebrynet. Tror jeg kunne gjort det igjen, fordi etter, tro det eller ei, så startet jeg aldri YouTube for å tjene penger på det, eller for å få masse views. Som dere kanskje legger merke til i videoene mine nå, så har viewsene mine gått helt sinnssykt mye ned det siste året. Og jeg har fortsatt lagt ut minst like mye. Jeg har lagt ut mye, mye mer nå etter at jeg har fått mindre views enn da jeg hadde mye flere, mye mer views. Så jeg gjør det jo absolutt fordi at jeg synes det er gøy, så jeg tror at jeg hadde gjort det på nytt. Så bryna mine er skumle. Jeg vil ikke snakke om det. Jeg vil ikke snakke om det. Mitt neste steg er da concealer, og jeg bruker Maybelline New York sin. Den her er så å si tom. Men jeg er kjent for å bruke hver minste lille pump. Det skal veldig mye til for at jeg kjøper en ny pakke med sminkeprodukt, for jeg tenker alltid at det er noe igjen. Og så bruker jeg bare en angled brush. Og så skal jeg shape bryna og få ut så det ikke ser helt forferdelig ut. Men mens jeg gjør det, så skal jeg svare på spørsmål nummer 2 fra Bjarte. Hvilket land ville du helst flytte til? Jeg synes det er veldig vanskelig å svare på, fordi at jeg er veldig hjemmeskjær. Men en gang jeg har funnet meg et sted som jeg synes er trygt, og som jeg har liksom greid å etablere meg en hverdag, så skal det mye til for at jeg har lyst til å flytte derifra. Hvis jeg først skulle flytte fra Norge, så hadde jeg flyttet et sted der hvor det faktisk var sommer hele året, fordi at jeg takler ikke vinter. Men samtidig så tror jeg ikke at du ville flytte til LA eller noe sånt nå, fordi det er for mye mennesker og for mye uteliv, og liksom jeg tror jeg hadde følt meg veldig liten i LA. Så som noen drar til LA og synes det er så kult og føler seg on top of the world, jeg hadde gått helt motsatt. Jeg hadde følt at jeg er jo ingenting. Så jeg tror kanskje Italia hadde vært veldig koselig. Skal jeg svare på siste spørsmål han sendte? Hvordan ser drømmehuset ditt ut? Jeg har veldig lyst på et hus som har flere etasjer. Og jeg har lyst på et hus som er veldig moderne, med store vinduer, stort basseng. Men det trenger ikke huset. For meg så spiller det ikke så stor rolle om huset er stort. For meg så er det mer beliggenhet, at det er nærme folk, og at det er nærme til byen, og at det er nærme til shopping, og at man kan trenger ikke å gå så langt for å komme til skogen, og at det liksom ligger midt i alt. Jeg vil at trappen skal gå rundt, og at den skal være av glass. Det er liksom, det er alltid sett for meg. Så at det er mye plass på kjøkkenet. Jeg er veldig glad i å lage mat. Jeg er veldig glad i å finne på nye oppskrifter, og prøve også å lage sunne oppskrifter. Så å ha mye plass på kjøkkenet er inspirasjon til å liksom finne på nye ting, føler jeg. Brow Shaping Gel, den er fra Hennes & Mauritz. Skal jeg vise dere? Den er helt tørr, men jeg
skviser og snurrer og presser ut. Så kommer det litt til. Nå skal jeg bare ta det resterende av concealeren og ta det på øyelokket mitt, fordi sånn som mange av dere vet, så blir jeg veldig rød på øyelokket når jeg har grått litt, fordi at jeg har sånne eksemområder her og der, og øyelokket mitt er en av de, og så når det blir fuktig så reagerer det på det, som er veldig stas for meg. Litt flaut, for da kan man se veldig tydelig når jeg har grått. Da er vi ferdig med bryn, så da skal jeg videre til neste person. Den neste jeg skal svare spørsmål fra er pappa. Første spørsmål fra pappa er: hva er den beste egenskapen du har arvet fra meg? Og det her er faktisk, jeg håper at jeg har arvet fra deg. Imens jeg svarer på det, så skal jeg bruke Fit Me Maybelline New York Matte Poreless Normal to Oily i fargen 105 Natural Ivory. Min pappa er veldig, veldig høflig, og han er ekspert på å få andre til å føle seg bedre. Og jeg føler at jeg ikke er på det nivået i det hele tatt, men det som jeg tror at jeg har arvet litt i hvert fall, er det at hvis en person forteller noe som de har fortalt til meg flere ganger før, som jeg vet at den historien her jeg har hørt, altså den er ikke spennende, du forteller den igjen på en måte, så greier jeg å innstille meg og ikke bli sånn, åja, du har sagt det til meg, men bli heller sånn at jeg later som at jeg hører historien for første gang igjen, som jeg synes er en veldig høflig ting og en veldig positiv ting å få til. Fordi at hvis de vil fortelle historien en gang til, så betyr jo det at det er en historie som de bryr seg om, og som de vil at du skal høre en gang til. Så da sitter jeg der og så, oi, yes, og da, men hva skjedde da? Oi, ha, det er rart. Og det føler jeg er en god kvalitet å ha. Som dere ser, så er jeg litt blekere i ansiktet nå enn på resten av kroppen, så jeg skal bare blande inn med litt Dream Satin Liquid, som er fra Maybelline New York i fargen Sand. Tar jeg bare noen pumps på armen. Spørsmål nummer to fra pappa: hva er den verste egenskapen du har arvet fra meg? Og det er uten tvil det å være veldig paranoid og veldig følsom. Jeg tror at de går litt hånd i hånd. Akkurat som jeg er redd for at ting skal skje, og føler at det verste alltid kommer til å skje. Så da kan man overdrive litt, eller man kan bli sur fordi at man er redd, og sånne ting. Altså, det er jo igjen omtanke, så det er jo ikke verste sånn sett, men jeg tror det er mest slitsomt for de som har den egenskapen. Overbekymret over ting som man ikke trenger å bli bekymret for. Sånn, så skal jeg bare ta litt igjen av den samme concealeren som jeg brukte til bryna. Og så ta litt rundt i fjeset. Og imens jeg gjør det, så skal jeg svare på det siste spørsmålet fra pappa. Som er: hvor høy er jeg? Spørsmål. Er du 1,70? Du er jo høyere enn meg. Og jeg er 1,66. Men du er ikke så mye høyere enn meg. 1,75. Det er en sånn trend på TikTok nå, der hvor man skal sjekke. Det er nesten konkurranse om hvem som har mørkest sirkler under øynene. Jeg har ikke mørke sirkler under øynene i det hele tatt, og det synes jeg er veldig stas. Og jeg skulle egentlig ønske at jeg hadde litt mørke ringer under øynene, for jeg synes det egentlig ser litt kult ut, men sånn er det. Det neste jeg skal gjøre er å ta NYX sin Wonder Stick, som er min favoritt til contour. Og imens jeg gjør det, så skal jeg svare på spørsmål fra min mamma. Og det første spørsmålet fra hun er: hva husker du best fra du bodde i Sverige? Jeg føler ikke at jeg husker noen ting fra Sverige. Jeg føler jo ikke at jeg husker noe fra barndommen min i det hele tatt. Jeg tror at jeg husker rundkjøringen som var borte ved der vi bodde. Altså, kan flere
si til meg hvis dere ikke husker noen ting fra barndommen deres. For jeg synes det er så skummelt. Hva er det første du vil gjøre etter korona? Å, herregud. Åh, når korona er over, for det første, det blir en busy day. Det første jeg kommer til å gjøre er å dra til Nordby. Jeg kommer til å våkne grytidlig, dra til Nordby, og dra på skikkelig sånn storhandel. Arrangere vors hjemme hos meg, med alle mine venner, alle tre. Holder og bor på Heidis, og ingen får lov til å dra hjem før klokken 3. Vi alle kommer til å omkomme, men da omkommer vi lykkelig i hvert fall. Å, jeg savner Heidis. Så skal jeg bare ta litt pudder i ansiktet. Dette er Banana Dreams. Og jeg kommer til å prøve å ikke ta så mye, for jeg begynte å mislike hvordan pudder ser ut i ansiktet mitt. Det ser bare 10 ganger verre ut. Siste spørsmål fra mamma. Hvor mye veier Alf? Alf er mamma og pappas litt tjukke katt. Bobo veier jo rundt sånn 17 kilo, 16 kilo kanskje. Da må Alf veie, han veier jo i hvert fall halvparten. Si at han veier 7-8 kilo da. Videre til min aller beste venninne, Oda Johanne Eriksdotter Nygård. Det første spørsmålet fra Oda er, hvis du skulle jobbet med noe annet enn YouTube, hva ville det vært? Det har jeg ingen anelse om. Og jeg tror det har vært min største skrekk gjennom hele skoletiden, er at alt som jeg kunne tenke meg var sånn, nei, jeg har aldri visst hva jeg vil bli. Ingenting høres fristende ut. Ingenting høres spennende ut. Må jeg bli et eller annet innen dans da. Profesjonell danser eller sånn som opptrer på konserter eller et eller annet sånt som danser. Det tror jeg faktisk ville vært. Men det er ikke helt realistisk å få til kanskje. Neste spørsmål fra Oda er, kan du nevne en tid i livet ditt som har vært bra? Hvorfor? En tid i livet mitt som jeg husker som var veldig bra, var den tiden etter at jeg kom ut av det voldelige forholdet som jeg var i før. Fordi at jeg bare det, når jeg gjorde det slutt, så følte jeg meg en gang etter at jeg sa det, så følte jeg bare skuldrene mine bare senka seg så mye mer, og jeg tenkte at jeg trenger aldri å ha noen ting med den fyren her å gjøre igjen. Og det forandret hele synet mitt på livet. Og jeg var ute og festa, og jeg var med venner, og jeg bare følte at da hadde jeg fått tilbake livet mitt. Og noen uker etterpå så møtte jeg Bjarte, og ting bare klaffet helt sykt etter at jeg endelig greide å gjøre det. Sånn er det. Siste spørsmål fra Oda er, hva tror du folk ofte misforstår ved deg? Jeg er jo for det første ikke en klemmer. Jeg hater å klemme. Det eneste som jeg liker å få klemmer av er Bjarte. Og noen kan ta meg som kald på grunn av det. Og første gangen jeg møter folk, så synes de at jeg er veldig stille og genert. Og da kan det hende at jeg sitter stille hvis vi er på fest da. Og det er veldig mange som jeg ikke kjenner, så kan det hende at jeg sitter litt stille og snakker med en person. Eller bare observerer. Og det kan mistolkes til at jeg ikke koser meg, eller jeg ikke har det bra. Og så tror jeg at noen folk kan oppfatte meg som slem. Fordi at hvis jeg, sånn som jeg har en veldig tett sirkel, og hvis noen skader, eller sier noe slemt, eller gjør et eller annet mot de som er i min sirkel, så blir jeg så forbanna, og
Spesielt hvis det er en person som jeg ikke vet kommer til å snakke for seg selv, fordi at de vil holde seg ut av det, så brenner det inni meg, og jeg blir så sur. Så folk kan tenke at da er jeg en bitch, men da står jeg bare opp for mine venner. Neste som har noen spørsmål er min andre beste venn, som er Dorte. Og første spørsmålet fra henne er: hva er ditt beste og verste minne? Klassisk spørsmål, imens jeg tar på meg Icon Beauty. Mitt beste minne tror jeg antageligvis er overraskelsesbursdagen min fra noen år tilbake, som Martine gjorde i stand for meg. Fordi at det var så rart og hyggelig å se folk fra... Å se alle mine venner fra Halden, se alle mine venner fra Oslo, og Bjarte, og bare alle områder, alle folk som jeg... Alle venner mine var seriøst samlet på ett sted. Og det var så uvirkelig og rart og morsomt, og noe som jeg fortsatt kan se på videoer tilbake til og bli glad for. Neste spørsmål fra Dorte er: hvilke sanger gjør deg glad? Sanger som minner meg om ting, for eksempel Tokyo Hotel-sanger, gjør meg veldig glad, fordi at det minner meg om Tokyo Hotel-konserten. Jeg er veldig glad i å høre på ABBA. Hører på for eksempel sanger som Dancing in the Moonlight, Sofia, liksom sånne gamle, gode sanger. Jeg er veldig glad i klassikere. Hvilken bil er drømmebilen? Jeg tror det er en Audi. Jeg vet bare hvordan det ser ut, jeg vet ikke hvilket merke det er. Men det er hvit eller brun, som ser ut som en sånn Barbie-bil, som går an å ta av taket. Aner ikke hvilket merke det er, men det hadde vært så gøy. Den er ganske lang og litt tjukk. Og så er det jo faktisk mine kuper, som jeg allerede har. Nå tar jeg på litt blush, så ser jeg at det tok på litt for mye. Det var dumt. Og denne blushen her, det er Straw Blush fra Makeup Mecca. Den pleier jeg også, den har jeg begynt å bruke i stedet for highlighter, for den er litt sånn reflekterende. Vil du ha barn? Jeg... har lyst på barn, men det er ikke livsnødvendig for meg. Jeg tror jeg hadde greid meg fint uten barn også. Hva setter du pris på i et vennskap? I et vennskap så er det veldig viktig for meg at jeg ler. Det er definitivt det viktigste, at vi har lik humor. Vi trenger ikke å være like, men at vi forstår hverandre og hvordan vi er, og setter pris på våre forskjellige ulikheter. I stedet for å være sånn, hvorfor liker du det her, hvorfor liker du ikke det? Så er man sånn, ja, du liker det, for jeg liker det her i stedet, og bla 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 bla. Am I right, ladies? Nå skal jeg ta på mascara. Dette er også fra Amalie Olsen. Hva er den sykeste tingen du noen gang har gjort? I don't know how to answer that. Det kan jeg vel ikke svare på her. Nei, jeg tror ikke det er noe jeg kan nevne her. Dere kan... gjette. Og så kan jeg si om noen er riktig. Mens jeg tar Kaja Bryce på leppene, så skal jeg svare på spørsmål som dere har sendt meg på Instagramen min, på Cornelia Thorsen. Ditt første kyss, det husker jeg faktisk ikke. Noe som... er litt trist. Hvilke hundenavn sto du mellom før du endte på Bobo? Med hundenavn så hadde jeg ingenting å si. Bjarte sa veldig tidlig at han hadde lyst på hund, og at den hunden skal hete Bobo. At det er ikke snakk om noe annet. Hvordan har du det i disse tider? Det går veldig opp og ned. Akkurat nå så er jeg inne i en god periode igjen, etter at februar begynte, fordi da etter en dårlig måned så føler jeg at jeg kan starte på nytt. Nå ser jeg litt ut som Kim Possible. Så nei, februar har vært bra. Egentlig. Hva er det beste en venninne kan gjøre for deg? Det beste en venninne kan gjøre for meg er å... komme hjem til meg, bestille Mac-eren, sitte og hekle og snakke om alt og ingenting. Da er sminken min ferdig, så nå skal jeg bare ta ut disse rullene, og så kommer jeg tilbake. Da er jeg ferdig med dagens glam, og bare se på dette håret. Se så mye volum det får.
Jeg vil bare si en siste gang, husk å sjekke ut det store salget til Ana Luisa. Og husk å bestille innen 5. februar for å forsikre deg at det kommer før Valentine's Day. Tusen takk for at dere så på denne videoen. I love you!